Ja, god kvöld og velkommen og utgave og heierskonsert for Jens Palle Heinesen og 90-åra føringardag hans herre. Det er nok ikke en sånn 90-åra føringardag som er nødgjør noen, men i råkning det er en festligere enn allikevel. Jeg vet så mye som at fyrereikerne har hentet sammen et fjellbrøttisse til disse konsertene. Havast Jens Paule så fjellbrøtt skal han være, gjør det minst av at ikke, så det da nettopp yrkingene som boleren og skrånne og i kvöld. Døtter Jens Paula, Elen, hever smuja løn til 6 av yrkingene hans herren, og vi får ikke fargen 4 from framførsler. Bare 2 av lønnen har vi tårt 4. Og tonleikeren vil framførte vi Fotlen Orkestre og Kåre, Førjan Symfoniorkester spiller, det var Bernard Wilkinson som støttner. Vi tar ikke fargen 2 kår, Tarira og Torsanarmans kår. Så har vi en italskan multi-urmelding, Enzo Di Rosa, som har utsett tonleikken for orkester og kår, og han får eisne spille under av flygel. Og så det Ellen Brimheim Heinesen som vil sangsolister. Og i midtelen tonleikar framførsler, så får vi da få gester her oppe av Paddlenon. Det lite mer til å leie at jeg kunne gjøre seg her konsertene. Jeg takker for Alit og Heieren, og det ikke helt av tilvild at det etterlykker jeg. Jeg tror jeg sier at det var Jens Palle Heinesen som vakte min ans for føreskån bogmenten. Lese bøkene i føreskån og i folkeskolen kjentes ikke så stimprante minnestem. Det var mest det her gamle sisøvelja om man færre til neita, et eller flåt, kanskje av fjall, eller sånt det aller vittlaste av øtlene færre til skips. Og for en ungan havna dronka landavinnen og halvfjersen var hesen lesna over ikke sørst overkommende og mågen. Da var sendte friere å lese til utländska som var av danskån. Så har vi hova nevna Ingrid Sonton som stod for skolaboka saunen av Vennigarskolan. Jeg minnes da hun ikke å kunne lese av føreskån og gjør det sitt utasta at utvida vidkommende tilfær. Og så var det en dag at en føresk bok kom mer opp i hente, og hun brøtte alt. Og dette var første skaldsåen til Jens Paula, Yrkjaren ur Selvøyk. Han kom ut i 1908. Og dette var nesten en vekking, minnes det, helt øvesyn alt det som er fyrre i lyset av føreskån. Man har vært om 15-16 år alder, og her leser jeg om ekte her livende personer, fjellbrøtter og misjavner. Anken var lydaleser, og anken var vergen så, enn at du ikke skilte hvor så måtte være. Og alt kjenslereie var å være spil og i Yrkjaren ur Selvøyk. Her var leitande ungdommer, vi 8.000 taber og især, til alders som og sinter eldre. Så jeg minnes at det var selter, dette var sanner skallskaper. Og helt ørvis i en tar mer en glastresøvener av mer oppellandes leie som vi låser i skolen. Og så leis begynner jeg å gjøre min av for føreskån bogmenton, og dette gammel så hovene for å lese eisen noe annet av føreskån, og så sier jeg eisen at skrive sjølver. Jeg sier ikke mer sjølver om Jens Paula, men for nå at jeg var øronmann i året, som for å bære heierskjesten i kvöld, Einar Kvøve. Og han var i Nastra Patlon, og her kommer altså Bergur Rasmussen for Rithundafilla. Forja. Ikke vel? Jeg her noe som fyrir Rithundafella, ja. Så det 25 år siden i år at Jens Paule var en av dem som vi vidt stående Rithundafella, ja. Og han var formet her i noen år fra 1908 til 45. Jeg har brukt bøkene Søttrøll om søver og skalsøv etter Jens Palle Heinesen, så Jakob Isaksen som som grund för sin döknen gångten i Tammer och han börjar vi tar bort börjar långt vi en kapitel här han visar att Jens Palle alltid drömt om att rita under och så var 14 år gammal så spyr han pappen vad det där vara och han säger jag kan veta vad han säger vi satt rita det kunde inte ske men han visste det långt att säga sen du bort Jakob Isaksen. Så tog firmyndene var Hans Andreas Djurus og Heimbro. Men han skriver settning om hvordan han dreimer om å rita under det edla mennesker som Jens Palle så fyrir seg. Det
som tog til sia lysa verina, men han skriver i boken Tøyarkjær, sier han, at hvordan han drev en brast, han sier, til fleste, jeg får rithøndar skuld, hva sier vi en svøn lykare lykaselle, og flere beinlas vi en ilskare illvild, som vi har fakunno, andre blir dårskapet. Men det er utrolig at det var korsene, at de som du ikke iveist ui, og helt til å være en av mest andlige skildan vi, var det ena meinast. Det sier Jens Pauli sjolver. Og i alfjersen, det så kommer Frænat Ormen 43, og resten av fjersen, der det ut av han blir sin mildare, sambar Jekon Isaksen. Jekon Isaksen kallar kapitlen i boken for teiti og fjølbrøtta søver. Og i hånden her får han nødja bygd av førerkost. Krabbord. Og i henne er en maver som en av mest for ettertøyene Louise skarpa pennen og sterk humoristiska sansen til Jesper Leinsen. Da maveren etter Samuel Mathias, vi kjenner som regamann. Det er vånen om å finne den store rekan og skal gjøre enda at det er lojing og vesaldome som tilver han bjør hånden i fatakrier som vi drever Samuel Mathias av sannsjene der reka at det er. Glemt å ta ødelverens ollukka, du kanska, hvor veit, for luftses reka, rekande fram vi her ut i aldansfyr. Og det kan man ikke ha sidan til oss. Til mye passander, hei føres vi er verensmal, så er det han stått av skaldsovner om rekamannen Samuel Mathias, vi er mette hatt i perlene til Steinbeck, og gamla mannen Havich, Ernest Hemingway. Det er slik å si eisen om til å få hendet det store fondsjen, store gevinsten, som kan få enda og gjøre den løying. Jekon Isaksen for vujere i søvgångene, vi til å endelige livsrinsene, her ferien inn i en endelige søve ved Vidgjord. Så gjør kapitlet til forbrenta kinsløyve. Og i hånden Vidgjord, Jekon Isaksen, med landa på Øytsna Rosa Maria, og æra søver. Og Rosa Maria har et særlig plås som med den versen til Jens Paul Hansen. I hei langt lyset er 5 søvner fru B, fru C, fru D og fru E. Og dagboka bløyene til Rosa Maria, så vi brukte det som tema i undervisningsene. Og så tar en tonasmiren, Jan Leif Jensen kom og spurte om jeg kunne skrive noen tekster, noen løs, han er litt kjent, så sier man så vidt si ja. Det viser seg at Jan Leif har utgitt 30 lødlikjande, så vi blir tås om å sette det sammen til denne end, og kanskje få studenterskolen framfor det som er versk, et tonleggerversk, eller musical. Og til studenterskolen sier, vi må sørge for at det nekker kvinnelegglot, så ikke timene er bare jenter, står det synes merslet. De fleste rocksanger er mennesker. Men det er opplagt, vi tok Rosa Marie. Rosa Marie og det desperate husfruten av havn kunne de da kalla verset, skriver en omvelder til. De tog jo siden til verset var framført her, Norrlandusnån, studenterskolen var ikke vi langer, men musikkskolen gav seg fullt og helt ut i en flottere framførsel, 4 kveld her selv. Det var nærmere en oppleving, og samt elene, så er Jens Pauli vil glede for framførselene. Det var nok noe vei bedre enn jeg og sjø. Så i verre ble det til omgang til en allmenn utgave, hva seg være det hele verst, om vi så det finke indislige leie til vi ut, så Jan Leif Jensen setter iskinsene, Jens Pauli leder Rosmarie skriver dagbøysen. Jeg skal prøve å lese det opp for disse iskinsene. Til framførselen har vært Olav Jakobsen spalte klassisk gitar. Min sal er så leikande løtt og gled, og kvøver så vånrygga sanger, så der flaksa og skjønnlige vantjer iver blåmer en kjava det. Som steinrunnen runar bundene stå, pøyleren fleit fra boa, han kjente i barme ta uiskalde glå, og i lujande vakster han loa. Og heimeren gjerst så løyen, han klæges i varsle skru, han er kjente hava til stjåle, solen og vare og tro.
Ja, så leis Jens Paul kunne eisen gjøre romantiske. Jeg får endelig så helst at vi har vist at nærkere den beste stodsen til Jens Paula, så det har funnet seg sess i første skolebøkken, og her vi han bliven, om han ikke goda lykker, som han kanskje drømte oss i 14 år gammel, så gusser og deilig så langt til nam, og i gjør skolebøkker og til førjen, ikke fullkomne endavende lestilfæren i første skolehatet. Og så langt til kjenter for atterlig, kom at atterlig av første skolen, nemlig kunne få chansen å hitta Lutla Frans Wilhelm, og dronjen som åttende kvita hålet, og ærer av de hotakende skapningen Jens Paule, og sinne menn fram ut som han skriver i. Ett er så 100%, at du bør dyrer tog i tog om sunnjen, og så her er Elinger pappa sånn en beina, men det råkner vi veit. For enda så føringerdags helse fra Ridhundafellene og Sinter Eisnemar sjølven, vi har leta Regamann sammen Mathias på seneste år for underlige lov. Takk for det. Ja, nu er det kjøtt musikker på en av. Høvespersonerne kveld, omframt Jens Paula sjåvande, døtterens herre Elin Brimheim Heinesen. Hon som kunnet stidtekere til hese her starfingene i heiskonsertene. Hon vil skrive løgene som vi får høre kveld, og så nesten sangsolister av konsertene. Det er ikke vel mot henne, Elin Brimheim Heinesen. Man spør først, hva fikk til å få under så størst tiltak? Jeg vet at det vil være øyla drøtt og koste negva penger og koste så innom. Ja, til en langere søva. Da begynner jeg faktisk ved at men de til så øyla vel ikke at du blir døyere tog til pappa min. Så i 1924 så gjør det av at jeg gjør et le til ikke. Da bor jeg nere i jakt og i 8 fors i København. Og så sette jeg meg ved en gitarra og ved en badna keyboard, det var det eneste som jeg råd til da. Og jeg kom til meg på 4 minutter alltid. Så var det dyren langt her. Så tar jeg pappa skulle fylle 70. Så var det en dame som heter Gulla Ørekort, som kontaktet meg og spurte om jeg ville gjøre tonelagt til en dokumentarfilm og sitte på en her. Som hon atleja gjera om pappa. Det var helt sjålande, ja, det ville jeg gjerne, og vi skulle så bruka et oppgjører tog som grunn tonelagen. Og Gulla, hon skaffade pengar, og til øyla takk som for hon gjør det faktisk mulig at innspela et oppgjører tog i symfoniorkestret. Og det altså, ja, til øyla glad for det. Og det gav meg blå på tonna, så tar jeg på fyllt i fors, så fann jeg noen ærestingar. Og vi tatt et tiltak til eisen her i Norrland hos nå. Det var altså i Hynosjalen nå. Her Tarira, som sitter her, sunket tveilø. Og faktisk det tveilø som vi atterfører at synge her kveld. Men nå er vi symfoniorkester. Til å ta i gjør det til løgene, så hørte jeg firmer symfoniorkester. Og ja, så får jeg under en hovedforskning av Verskatland. Det var faktisk Høgne Rasmussen, jeg vet ikke om han i kveld, som det var tatt koronatøyen vær, og jeg spalte det her nødja leie som jeg gjørst, såleien, til en ikke til pappa, for følte av sånn live-opptrakken av Facebook med en koronavær. Og jeg fikk så øye gaver attermeldingar, og Høgne han fyreslå så for meg, kan stå ikke søke om penger. Vi har hoppforskning, og ikke har søkt om penger til noen tonelager Verskatland for. Og det gjør det jo så, og det etnøyest å få solegne ut. Og da var det at jeg fikk kontakt med Enso. Jeg rønte at jeg alltid fann en 4 imskar fram av noen som gjør det sånn arbeidet. Og så datt jeg om Enso, og mer dom til så utrolig av alt det som han har gjort, det som han har dømer om av noen. Og
Ja, han spurte som ikke gjør noe flere. Løt lystingar til pappa, no? Og det kommer en utgave av oss nere. Ja, det gjør det, ja. Du, eit som jeg tenkte på, nå ligger ikke yrkingasavn etter pappadøen. Nei. Men du har funnet flere yrkingar. Jeg kjenner verden så at det skjer. Hver litt at det er, altså, er det Det er ikke lettere å finne. Nei, det er ikke lettere. Akkurat er det verden, no? Akkurat er verden, og akkurat er det sånn, og i boken hans her, og i skallsøvån, akkurat stortsøvån, og jeg har leita vil jeg også likt etter, men ja. Spedl at han ikke rist flere yrkingar, tror jeg at jeg halte at han var en god yrkjære. Han helt ikke selv at han var en god yrkjære. Han var beste viner ved Ola Mikkelsen og Tongla Thomas Napoleon Djuros. Og han helt at han var nek bedre enn han var. Så jeg halte han gavst helt ikke langt i trusen og alt, kanskje først i 70-årsene. Ja, vi får at høyre hans her yrkingar og i tog noen tona bona. Vi får høre onker tekstbrott, og vi får prate om det som man har skrivet til like, og hva sånn. Så tar vi lista med den først og fremst med sentrum. Men jeg har det her, Arne slepp der frem av gulvet. Så må jeg spørre, hvordan vil det være døtter Jens Paula? Hvordan vil du løse han som person og som pappa? Det er en stor spørsmål. Jeg og pappa var rævlig vel. Vi tatt til vana og genga turer, kvann, god skapta sånne det. Alla min bandom lukka til ble 14 år gammel velta var flåslitt at genga tur sammen med pappa og noen. Hva gikk det til bo i Stoffala? Vi bor i Stoffala. Jeg bor faktisk til først, inntil for skola bor nere i Rein, faktisk leie bor nere i Rein. Og så flyttet vi ned i Stoffala. Og selv om vekkere var av hundan til, det var kavastormer, og så duppa vi dokken, og så får vi det sted. Og her hørte vi et mengt godt prat, ser man. Så jeg halte han ut gjør meg godt i beinet, til pura sikkert. Ja, men jeg skulle ikke bare slippe henne frem av gulvet nå. Jeg halte det, nå skulle det musikk, ikke det? Ja, og vi skulle eisen ha omkring inne nå, hver jeg løte, men vi færre til de første framførslene. Første framførslene, fløtten, og vi skulle ha noen menn inn her. Ja. Vi skulle ha Bernhard Wilkinson, som støttner orkestren og kåren. Og så har vi Enzo de Rosa, som har hjulpet meg. Vi har sett det ut for det. Ja, vi får att höra förra symfoniorkester och kor Tarira Sinchan, Bernhard Wilkinson stjärnar och Enzo Rosa hever flygel fylgespel. Och Ellen du kan kanske se och stotta trätt. Ja. Om hentan här chansen som heter Flötten som är den första som vi får höra. Ja, Irstingen hon är upprunalig från en sjönläge som pappa skriver i, röpter upp i en Eigelund. Och han blev framförd först i halvfjärsen. Sonne Smith, som eisen her i kveld, som de kommer å høre. Han har en høvesleiklod sammen med Ellen Morrison, og Sonne han sang hos i årene til et svengstle, en valsmelodi, som svenske folketonleggeren Lillebror Söderlund skriver et eller annet yrking til svenska yrkjern Nils Verlin. Men yrkingen til pappa opprunalig, og hever ikke vi yrkingen til Nils Verlin å gjøre. Det en serie av vøker yrking som jeg helt har oppe på det, så et egna le. Så det gjør det så. Yrkingen snøyer seg om en heim som i knuse, og om å være nøytter av flutja fra øtlomtøy som en kjenner, og fra teim og folk noen som en går i. Og ikke minst om jeg skulle møte en åtrykkere og åkjentare framtøy. Yrkingen er å finne for nødtjøyen aktualitet, og i munnen egen, nu vil alle oppleva flere heimsomfattende krepper i senden, som standas av omfartsøtten, politisk rempingen og verlagsbrøytingen her folk i millionatale flytja fra åtålande virskiften og i heimlandens søgnen og fra rævlig krutjen. Spalte om stund
til skover og tindar, sangur og voin, og stanmoin, i mykjer blæsa tar vindar, veien for herjande båter og gnoi, smildra i heimen som vit levd og oi, at jo tøynande makt mittlom manna, hver finne en lut fire tær, skal eldast og omgang tøy sanna, at her der rum fire mer, og tarlagt og langt fra vinon og heime, jeg sitter jo i skugga tjasløknande eime, skal jeg eldast og omgang tøy sanna, at her var rum fire mer. Silver og gold, husen full, men hver min lukka, min glede, og i ein bøyle her, øsk og kaldt dævoren dettor av deg, gasslar av eidre hver sprek og hver strå, det lurer eit eia og i hver fra, ik dei stitja med borstor vi gande, tei unna mer alls omgang fri. Jeg må røyma fra huset og lande, ta sorgen hon fylgjer mer vi. Og tu sikle bak mun, mål og kjent og London, og halde styre vi skjelvande hånden. Jeg må røyma fra huset og lande, ta sorgen hon fylgjer mer vi. Jeg må røyma fra huset og lande, ta sorgen hon fylgjer mer vi. Jeg må røyma fra huset og lande, ta sorgen hon fylgjer mer vi. Ja, det var fløtten, første tonlega framførsland, Yrking etter Jens Paula og Le etter Elna. Vi får nå skifte år vi føreskan Rithovent om Jens Paula, Chester Rockera, Gjørdest Eins og Jens Pauli ein av dikkast og stotsøvhøventen i fargen. 20 år vi i middelen der, og Chesteren framvið still going strong. Han gav i sommar fra seg nøyskriva stotsøvhøvsavn og så noen forsvaret det igjen. Og han framvið speltjen som en unglinje og gjør et stort rent hier i kvöld, beinleis ureinare dansevarsli og i bøynon. Det ikke vel om at i hennes kampan.
Ja. Janus Jens Paule. Får vi en nutja rødt i føreskånd bokmøten ta Jens Paule styrer på paddelen ta i Halsrøsjonen? Ja, så avgjørst. Og hans første skalse var at her var jo Ystjæren i Selvøyk og viner hans her. Og jeg var helt unger ta. Og jeg minnes at jeg leste her bøtene og var rettelig offeren. Jeg minnes meg rett var her en mynd av en kvinne som har sterska erotiska utstråling. Og siden har vi hukset om at det til noe sympatisk vi Jens Paula, og det ganger ikke noe nekk av tog som han skriver i Søyan ta. Men så var det et annet, han arbeidet ta for en parst av Dagbladet, og her har Jens Paula en teg som menter, her han tok imisk evner opp, og jeg minnes at et som han skriver om her, det var større tja Castro av Kuba, og det var i samband vi at han har råknet ut at han og han der var så som jeg folk avrettet av større noen her, og Jens Paule møtmalte herlige, og det et etkjenne for Jens Paula, til hans hoksan om politikk og i kosmopolitisk høpe. Her han alltid hever vært demokrater og vært imot totalitæren rørslo. Han var særlig opptatt av nazismene, men mot i eisene mot autoritær, totalitæren rakon fra vinstro. Lukka mye som det var høyre eller vinstro, så var Jens Paule demokrater. Og jeg minnes den eisen som en øyelig vinnerlig mann. Jeg gikk ut av VBV, av preliminær- og studentaskolen, og han har nok vært av lærerskolen. Og en av hadde vi varslo sammen, og jeg minnes at vi lagt en liten leik som André Niklasen har omsett, som gøte til årsrønt. Lykka mye vi tog, men så møtte jeg Jens Paula, og han var øyelig feien og positiv og fekkneist om det her. Så det glemmer jeg omgantøy. Men så var det et annet som hendte sendes hettene. Jeg kom hjem til Førja til vi var i 1971 eller 72. Og da kom et åreskifte ui for første fer om det evne i Førjen i høver. Og det var hendt at en føreske tro på det, som ikke skal nevne, men som annars har vi et godt forhold til, og som domte vel som person. Men han skriver i første fer og i en blad som i alltid trobøyen om det samkjønte, eller som det det homoseksuelle. Og han var ikke mildur, og jeg var kommet hjem, jeg var en unger lesende i København, og opprester hover, og skriva i måte i sånn her, og det alltid første døme om et åreskifte om det evne i Førjen, som nå vi til at køyre et landstyre 4 og annet etter. Og i et sånt samband har vi hva å si at jeg halte selv at til 4 rak, skriver jeg det opp i morgen, 4 rak som skilt, og det antisemitisme, jødehater, nazisme, homofobi og kvinnovandring. Og det fylltjast vanlige og jeg skriver i disse greinene, hun stod i 14. en leide for en tur morgen etter, så møtte jeg Jens Paula, vekkert var godt, og han fylltes vi dottersynet, Elen, som vi råkner vi tar har vært 13-14 år, og han sier noen øyelige fjolkende år om det her som jeg skriver. Jeg visste jo ikke hvordan alt var enda, og det kom en rikve av møtmelen ymsastene fra,
med annat från imeskon godliga personer om att det här. Men fra Jens Paula fick ett heraklapp och det glömmer jag ångantøy. Och för mig det dömer om att Jens Paula var fra början en frisinnaver, demokrator, till rejar att ta ordet om motmäla. Alla ställen här röster kommer fram som vill trönja om möjligheterna till människan. Och möjligheten för människans liv och frälse av politisk och filosofisk eller av känslig slag. Det ständer för mig som det som jag känner Jens Paul Heinesen först och främst. Och annars kan man nämna en skaldsøg som fränder efter ormeren, här han vittjer totalitär rak. Så kan jag nämna lycka etterträd, nu ska jag helt inte ta sig för antje. Jens Paul var øyelig hovedtidsen av en rithøvende i Tyskland, som Thomas Mann, som han ofta skriver om, og i halte man kan søtja og i hans skrivingar le, at han var for en parst avvirskaver av Thomas Mann og i støyle. Og Thomas Mann var og et veldet navn i bokmenton, og særlig sånn i Tyskland, og har med annet skrivet til Voyagerten og Stodtsøvna, Deien og i Venecia, det tåd i Venedig, som handlar om en man som forelskar seg i en ung drønge. Det dette her. Jeg vet ikke om jeg har sånn ekva sige at træt. Nei, men så kunne vi, jeg kunne kanskje helt stått til två ting. Jens Pauli ikke minst stodtsøvehøventer, eisenskalsøvehøventer. Ja. To blev en spännande stodtsøvehøventer, noen år settene. Døtter av Protos var øyla spennende å lese da han kom ut, øyla spennende. Og boet fra Kronutjon. Var Jens Pauli en som man les, altså en stodtsøvehøventer av i fargen, var Jens Pauli nekka særlig da? Ja, det halte jeg. Men jeg halte at jeg halte man kan si at han meira skaldsøvehøventer enn stodtsøvehøventer, men han hever skriva stodtsøver eisene. Og så ettertræt, det jo tekstene, sangtekstene i Sjånen Kvöld som lukka som i fokus. Ja. Og han ikke ischinga som han giver ut, Nei. så vi kjenner ikke nekvar ischinga her. Det litt slåast imsa stedene. Jeg vil du ha si akkurat om det? Jeg kan bare si at jeg har ikke lyst alle disse ischingarna, alle det nok ikke så nekvar, men jeg kjenner det ene som heter et døype av døyrare tøy, som Elen har gjort lært til, og jeg halte hon veldig. En veldig og hodtakende isching, og så kan man spørre hva det om. Og jeg kommer også om det, i det at vi legger så større enn dette, og i det at vi skulle ha temarhalt, kontroll og kontroll og så videre. Og her leter han opp for til motsatte, for til landarfotla. Jeg har skrevet opp her, ta veit det at døygriper finnast og fjælast vid gråan eim, ta dranger og jenter spenna som fålar i dans og gleim. Og det spennende, det gade for vi løyvnum. Shakespeare brukte årene The Mystery of Things. Et løyv her du ikke videre endelig at alt skal kontrolleres, men leder de opp for at løyv en gava. Og i halte ta sankeren en døygriper som sanker og som isching og i førskong bøgment. Takk for det, og så nå skal du oman atter i varslene. Jeg skal oman i dansefrøye, jeg skal spenne atter i dans og Det var gleim. fantastisk greier. Hans kampan. Ja. Takk for det. Og fra hennes kampan færer vi til ære tonlaga framførslene og i kvöld, og ære from framførslene. Vi får høre sannsjen gentje vi einon djupe. Jens Pauli Irste og Elen hever gjørst leie. Vi får høre Fargen Symfoniorkester spela, Tarira synker, og til Bernard Wilkinson som stjøtnar, og Enzo Di Rosa hever fylgjespela. Og Elen, jeg vet ikke om du hever akkurat at sia om hentan teksten og dette leie. Jeg kan ikke vi noen djupe. Her halte jeg til ønsken evig om
kvært ischingen snur seg om, nemlig tunglinte. Som jeg suttet av, så snur ischingen seg om til at tilvere kreppene, som mange kanskje opplever at vi tar størst motgångt. Løyve kan være harsht, og flest folk har svalarsvar av rinkon rundt om det var gjørst her i løyvene. Som i halda kanskje at løyve ikke er rettvist vidt deg, og gjøres bask og ytl om alt mulig. Heter en baskleidje, og vi kan øyeledja folk innanifra, og gjøre deg heterfull. Ønsken vi er at papemoen kjente til tunglinte, men her var alltid en løydel optimister i honom. Du tilsast atter ut han skriver, og i flere av ischinkunum og i kvalt, at her er kanskje en glotte korsene. Just i hese ischingene er glotten, eller latten av finna i sista ørenden, som var en hatt sibar til trunna at ha god djuna gåa og i menneskene.
Ja, vi tar til Førja Symfoniorkester og Tarira, Spel og Sintja, Bernard Wilkinson Stjøtneie, Enzo Di Rose Heie Flygel underspill, og Elin sang som vi tar til. Ja, Jens Paule var Anna og Meira enn prosaister. Han var eisende dramatikere og skriva i flere sjånleikere. Vi får nå skifte år ved nøkker som har framført fra Leikrydet til Jens Paule og Patle. Her kommer Sonne Smith, Unn Petersson og Barer Persson. Og så atle vi eisen jeg tås vi ena treat, det vi så omvis telefon, vi vana til Fredrika, og vi venter atle til det. Ja, Jens Paule skriva i fyrsta leikjen i 1984 også. Han endtes oppe i en Eichelond. Og Sonne Smith hei en tøyante leiklåt, ikke bare som sjånleikare, men eisen som sankarier, mer lett sagt. Og Sonne, jeg visste du er en talenter, men jeg tror ikke at du synes ikke så vel eisene, men kunne du kanskje helt stått sagt fra søvnjes nere leisene, det som du minnes? Ja. Jens Palle Heinsen ringte til meg og spurte om jeg nærmere spesialleik. Og det hei så ikke, så jeg visste ikke hva jeg skulle si. Men om jeg kunne komme nian og i sjånleikere og si arbeid i radiohandelen da, og vite om det var nærmere for meg. Og det var det altså. Men ja, det var altså nærmere fullkomlig og det er aldri drømt om jeg skulle spille sjånleik. Og jeg synes ikke. Og jeg synes ikke at rett. Så dette var en rettelig melodiøst kompliseret sanker. Han spente voja og i melodien. Og det var en som Elin sang jo Anja, men ja, altså han heter svenskun en valsmelodi som Nils Ferline skriva, og en som at lillebror Söderlund har gjort melodien, skriva melodien til den her sangen. Og så var det en eminente sangare som Sven Bertel Taube, som sang den sangen, og jeg skulle så lyst etter en elbeplate. Vi er nere sangen John. Og han tar jo forresten i år, Sven Bertel Taube. Og jeg fikk en av utan iverdrøva landsens beste gitarristen spille underkjøren, det var Sven Brimheim, sa det. Mambaje Elna. Men hetta vi er syntje hendt sangen her. Altså, jeg trener jo. Men jeg vet ikke, jeg tror at de det syntje vel. Men også for lukka til Oslandsvis nere. Leikjen, og det er visst han første førige leikeren som spilt utenlands. Det var rett og slett. Så jeg var kom i le etter et norrlænds eller en samstarvsavtale. Og kom så til Oslands, en fotland flikkvara. Alle leikerne, det var en folk friendship. Så det var kanskje ikke så nok folk, men korsene. Og her var det ånder vi enn akkurat leikerne. Og just nere leikerne, leikerne var Rosa Rekve, Flemming Samuelsen, Jakob Olsen, altså Jakob Salle, og Åtne Johansen Bachelauere, og jeg sjølver, og Elle Morsen. Og teskar jeg hjemme, da eisene, det var ikke langer. I overhøver leikur, mer disciplinera over det, altså at her vi vennjingen og alt det. Men teskar, det var Gunnvør, syster Eion, Johansen. Men spalte de så for Øslandingen og Føreskån? Og spalte for Øslandingen og Føreskån, og det var i Leikos Irnå. Leikos Irnå stender her bant vi kjøttene her bant vi Alltingshus. Og stjåre i Leikos Irnå var en dama som sattene ble Øslands forsette. Det var viktig Svinnbådotter. De tog i måte jokken, Øslandingar, og jeg vil aldri, utan iverdrøyva, oppleva en sånn blodskap. Aldri. Og var her 8 dager, og jeg må si at ommelderen, da var det veldig velvegen, og var jo amatører, og avaleikere. Men det var altså et veldig opplevelse.
Vi lykker komma helt stått etter. Nå lever vi ikke langt fram. I halvt 1945, da har vi Jens Paulus skriva Nuttjan Sjånleik iver søknene om Annike og Døymon. Altså Andreas Juro sier når jeg var fremme noen hvis Eisen skriver leik i samme evne. Men nå Ferja Patlo i Sjånleikarhus noen vi nå skriver leik riden om. Og tidlig var røyvan til, færre til Danmarskar etter professionelle leikere, at manna høvesleikloden. Og det var så Annika som Annika Høytal kom hjem og være Annike og Døymon. Her var vi Annike Viokon. Ja, det var det. Ja, det var stått litt. Jeg sitter her i Kjøpmannhavn. Ja, du sitter i Kjøpmannhavn. Du skulle helt være her. Ja. Minnes du hvordan dannet der leikridet til Jens Paula og Løysingsene og disse sterske kvinnerne ur Døymon som fikk så her lakne? Jo, men dannet er alltid at her var, altså, så var det søknen, hun, altså, jeg ikke vet om Annike Døymon har vært til eller ikke, men det var en søknen, og alle i førjen kjenner søknene. Men Jens Paula gjør det noe vitt, altså han følte at det lukket som opp i nutogene og i sin fortelling. Altså det har lukket psykologisk mer enn man har fær i myten. Og det har lukket som en togjerleis fantasi, kan man si, i søvlet materiale, altså om man kan kalle angudumfjene for søvlet materiale. Men, og så handler det om alt mulig, altså Svartarmon, så var det makten, det lytte mennesker, kvinnan, Annika, og imot maktene, moralbegrep, dubbelmoral, gerent, øvensjuka, kvinnepolitikk i reisene. Så det var som det var kommet opp i tøyene, man kunne løse en kvinne som har kjøstøvet løy og egna tankar. Ja? Og jeg råkner vi at kjenne søvende om at Annika Døymon var født i Sante, og hon har en fosterpappa og en pappa, og pappa spalte henne bort til korsspillet, og hun enda i Døymon, gift vi noen gamle manne, som var bønt av Døymon, og så kom dronkeren som hun har kjent av Sandi, han kom over huskadler, og så sikst at hun kørte forgift ned i Mædensjon og drev mannen til og så var det jo noen sammen vi først noen her, og så var det så ble hun tidsen, hun kjøpte havner, så til å si att det där maktspel mellan de männen runt om henne fyller ju så vid till havnar till hon äntligen vid tidsen och kort rätt av gång till havnarna. Och så ständer de framför en makterna och verer akart och blir kort ut av eller rekvarna ut av tjejk och sötjarna till söknen. Och att här skulle vara så störst så att den ut ena för att säga att det ser här i även. Öle dramatiskt. Men det var lika som just moderna och eisne oj kan man säga till matan som Eion Johansen brukte leiten på för den upp i en nutoj och försökna ha så visste att det var sövde material. Och det gör det öle dramatiskt alltså och parlamenten var moderna och såna stilisera rätta gången minst det var en sån stor trappa så var det ekonsär och så att överst det var domare. Och det här är stå helt nere vid platsen han ser det liksom upp i luften maktstötten med den lilla och det stora. Så är det var moderna och läker har det viktigt att säga sakna. Fint, vi kommer efter helt stått, så gjør vi det lov fram til online 1905. Da har vi Jens Paule skriva en like, og kanskje kan sies det være et salarfrøylig drama. Likeren nevnes Snøykeren, og unga gentene leisen å være On Pedersen. Og hvordan minnes du denne leisen var et sånt psykologisk drama, nå var Annika inni at det var som tendenser i hessen leisen. Hvordan minnes du det? Jo, det var det, og det var veldig avhåverst, det var vi, og det var omvendt ner jag ser bönta familjerna faktiskt och en äldre eller böntaslian konservativan pappa som det var så Karl de Petersen så spalade han Antonis heter han. Och så bänkar horna att ena kvällte och tar kommer en främmande med jag bygger för familjerna och i flera månader. Alltså, då börjar vi att han är unkelig och spyr man kan vara i en av natt. Och han lyckas som mer och mer nassa sig in att hej och så blir han sjuker och så kan han inte ditt och datt. Och faktiskt ändrar vi att förföra bäg mammorna och de äldste systrarna är sådan yngsta systern här. Och är en sån
han tar sig liksom ner till familjerna som är så böndaslig och han är intellektuell och han är färdas runt i Ödelheim och i Paris och ser teater och till känner inte Shakespeare, till känner inte allt det där Aristofanes och allt det forskjelliga. Till vet inte vad en sal är och ja, och där damnar just något där utan är uppenbart öliga skeptisk den yngsta systern. Men hinna bor där fettla för honom och det enda vi att han för alla familjerna att köra ett syn hoa hemme och teacher allt möjligt för han utan nästan papen han blir sånt det ytterligare förnärmare och för ut i fjösi att han mjölka och så. Ja, ikke en leker som jeg minnes det vi spalte i atter, men det var jo nok så spennende i ångsvekna. Så kunne vi eisne teka den sørste gesten til bare person. To og hans torgar, til var ena for apattel vi søvun og krabbor, da man har vært online 2005 eller så. Ja, jeg halte det var i 2005. Hadde de selv dramatiseret seg her stodtsøvnet, her ur saun og gammansleiker fra 88. Jeg hadde nekk minnast det som var ungt da, så minnes det, Oskar Hermansson leste der opp som framansläster i Udvart nå. Så tid arbeidet vi tam til Patla. Ja, vi gjør det til en, nekker, så hadde vi valgt trutjar søver, eller hendingar borster i ord, det var nok snakvar hendingar eller søver, i her som var den tvei bindtalt, ja. Og her valgte vi så trutjar søver borster i ord, og så gjorde vi så snickade vi det till like och gjorde det till replikker och andra så att det kan beras fram av paddle. Men det ska sägas att vi var öliga lojala mot det i andan som var i texten. Så det var Jens Palli Heinesen som man kan säga som vi som man tydliga mest och jag kan som vi framfört. Ja, och till förra oss vi om landvisning och det var populärt ute med landet. Jag har rönt att lyckas som att fiska ta fram någonta nu är det sen sjönne till 2005 till så till 16 år sjönne. Jag vet att vi var det var några från i havn för Fotlundshälle och så var vi i Tvörare, Vaje, Skoe och Mvaje och i halte vi var i Mettnarhusen Foglafire. Tack mig ut men I halt vi var här och I mine eisen vi var I Klaksvik det också som säger vi var I skalan med Klaksvik eisen framför. Du hörde vet att det var såna här dramatiska och psykologiska element I sövnen. Men hatta var mer folklor skämt underallt. Ja, det var det ja. Det var ölla tui alltså det som I halt han mästrar otroligt väl nu kommer in av psykologi. Han mästrar ölla väl att kött kunna definiera några karaktärer. Alltså till ölla kött man för liksom för fäder ut man ser det fyra så här. Och det händer ju också vi tar det tror jag karaktärer i parst som här som var blandar in I misköpe. Ett var ett välströjt, annat var en konkavichan och det trea minns det inte akkurat nu. Och tar det kött och till döms och det var välfunter och det var fantastiskt skrivet om det akkurat som var ju det att det är störst sagt inte brott. Och är spalt Charles Mauren och Sambandsmauren och Janarmauren. Hans spalt Folkaflockren eller Folkaflocksmauren och så står det också en trea som är en politisk flokker nu är det ju mina politiska ovidan här på. Men han en flokker som är väldigt ta för han så var en värda. Och det är jag skulle köra att finna de karaktärerna fram. Det kom ju kött faktiskt. Så det var väldigt intressant att alltid men nu är man hotlig alltid att ha rosa toy som man ska fortälja om. Men det inte tror veckna att det säger att det är ett av mest avvärda projekt som är I överhövers. Det har varit otroligt stottligt över i. Det är en helt annan mat jag framför på att vi får som vi bjöd folk välkommen till det kom in. Vi liksom välkommen hälsa på att jag snackar sen vitt dig så vi liksom kände det tar vi så för över paddel och framfört. Jag hade vi må respektera klockorna så vi må bara göra det I alla tider lyssna till det men klockan är nu och vi ska ha ett läraren här förra parten är så jag hade färd bara så jag står tack för det prata Sanne Smith och Pedersen och Bar Persson och Annika Heitel.
Ja, vi får så atter til tonleitjen, og nå for orkester og kår framføra 3 verser i kveld. Heit av versen Hestnotten, Jens Pauli og Lea Elen. Vi tar atter Førja symfoniorkester under Laslo av Bernhard Wilkinsson, Kåren Tarira, Sinker, og Ensodi Rosa Stjøtnar. Og så Elen gjør så vel, og kanskje 2 år om verset. Hestnotten. Hetta en ischting som pappa skriva i ta han bara var 18 år gammal. Om det dramatiska harrent och sommartøyer og honali og naturkrefterna som leika og drepa allt livande. Særlig og honalit kan det være om nottena, da hoans spøkelse og trødl vakna til lus. Da jeg gjør det leie til ischtingsna, fikk jeg uiblåster av gammelung føreskong kvævun, som jo eisene kunne være rettelig, dramatisk og herrent. Så tid må gjerne trampa vid til rytmena. Natten av